Ja, velkommen nede i Jesu navn. Ja, det er godt å se dere. Jeg vet, har nå gjerne tenkt, ikke nett angre, det vil jeg ikke si, men det er ikke alltid den letteste tida å skulle ta ut på med hovet fullt i både åkra og steinarbeid. Men jeg har gledt meg til å komme inn her og møte dere, og at vi kunne få lov å dele noe så har vi Gud å gjøre. Jeg skal lese et voldsomt, for min del i alle fall, voldsomt dyrebart ord, så jeg er veldig avhengig av, vil jeg nesten si, og veldig glad i. Kom for meg at jeg skulle lese det, og det passer veldig godt med den sangen du hadde også. Og da finner vi i 4. Mosebok, så jeg skal lese ifra vers 4, det er da israelittene som er på vandring i Øydemarkjo, i ørkenen. Men før vi leser, så prøver vi å be. Kjære Herre og Frelser, vi takker deg for at du har selv sagt at når vi samles i ditt navn, så er du midt iblant oss. Vi trenger så være hos deg, Jesus. Vil du nå gjøre oss stille i vårt indre? Og gi oss noe som kan være til hjelp på veien, som en dag å kunne nå målet. Vær med min munn og gi oss du den hellige ånd, så ordet blir oss til mat og liv. Amen. Ja, han godeste Dag Rune, han er jo flink til orden i sysakerne, så han ville nå lurte på meg hva det tema, men da lytte nesten seg med en eldre nabo hjemme. Han var kommet på aldersheimen på slutten, og da syntes han ikke så veldig godt om det, men det var noe nødvendig. Og da møtte jeg han, og da kom han gående, så smilte han litt til meg og sa han, ja, før tok jeg en dag om gangen, sa han, men nå tek jeg bare en halv. Før tok jeg en dag om gangen, men nå tek jeg bare en halv. Så da syntes han var passelig da. Og jeg får si det samme når det gjelder møte og sånn litt. Ja. Vi skal lese fra 4. Mosebok 21, ja, fra vers 4 og disse versene, så det er nok kjenne igjen. Så brøt de opp fra Horfjellet og tok vegen til Rødehavet for å fare ikring Edomlandet. Men på veien ble folket utålmodige. De talte mot Gud og mot Moses og sa, «Hvorfor har du ført oss opp fra Egypt?» Og vi må dø her i Øydemarka, for her er korke brød eller vatten, og vi er inderlig leie denne usle maten. Da sendte Herren seraformer inn mellom folket. De beit folk, og mange av israelittene døde. Så kom folket til Moses og sa, «Vi har synda, for vi har talat emot Herren og mot deg. Be til Herren at han vil ta ormene bort fra oss.» Og Moses ba for folket. Då sa Herren til Moses, «Lag en serafarm og set den på en stång, så skal hver den som er beten og ser på han få leva.» Så laget Moses en kopparorm og sette han på en stång. Og hver gang noen var beten av ormene, og han så opp på kopparormen, ble han i livet. Det står flere ganger når Jesus snakker til disiplene, så sier han til dem, det er lite troende. Og det har i grunn vært veldig godt for meg å tenke på, for da tror jeg vi kan ligne dem i. Vi er ikke så sterke i troen, og det var sannelig ikke israelittene heller. Tvert imot, så sviktet det gang etter gang. Nå er det jo et voldsomt flott forbilde dette, der kjenner det jo til. De begynte å være utfridd ur Egypt, ur trelldommen. Og så ble de ført av Gud på veien, og skulle til slutt havne i løfteslandet. Og dette har jo vært et voldsomt flott forbilde for de troende, som er fridd ut ifra trelldommen under synden
og Satans rike, og så er de begynt på veien mot løfteslandet, mot himmelen. Det er også andre måter å bruke bildet på, men det er hovedtegningen. Og nå er det nok så strabasiøs reiser de skal på. De skal reise gjennom en ørken der det ikke finnes hverken mat eller vatten. Og det kan være vanskelig. Men når de skulle ut over Egypt, så var det ikke det sånn at de var takknemlige når Gud kom. De var så motløse og så lite tak i dem at de sa til Moses, la oss bare være i fred. Vi vil tjene egypterne, det blir ikke noe av dette her. Men Gud, han ga seg ikke. Og jammen fikk han føre dem ut. Og han førte dem og berget dem ut av Egypt med sterk hånd, så de fer ut av Egypt, så sier herra, med stort utbytte ferdig til og med. Det ordner Gud med. Og så fører han dem til Røde Havet, husker det. Og da var det, jeg skulle til å si, det er litt av et reisefølge. De var sikkert flere millioner, tilsammen med det var smått og stort. Men det er ikke så farlig å være på reis hvis det er Gud som er reiselederen og har ansvaret. He? Det er noe. Og sånn var det. Det var Gud selv som tok på seg ansvaret for reisen. Og det er det med Gud at han tek ikke på seg for mye. Han klarer det han tek på seg. Og da har jeg tenkt når det gjelder kristenliv også, det kan være voldsomt forskjellig hvordan livet arter seg. Men kan bare Jesus få lov å være reiselederen, så vet han råd med alt. Og så kan du være rolig. Det kommer til å gå godt hvis du følger han. Mine sauer hører min røst, og de følger meg, og jeg gir dem evigt liv, og ingen kan rive dem ut av min hånd. Så det er jo veldig godt å være på en reise der Jesus er reiseføreren. Ja, da skulle det nesten være problemløst, altså. Og sånn var det jo for israelitterne også. Var det noen vanskelighet som Gud ikke greide i grunn? Ja, da trodde de når de kom til Røde Havet. Da sier de til Moses, nei, nå er det døden i øynene for bak de. Jeg tror ikke de kunne komme hverken til høyre eller venstre, og så var det Røde Havet, og så var det egypterherden med vogne. Nei, hvorfor har du ført oss ut for at de skal dø her? Forsvant hele troen deres. Men Gud var ikke ferdig. Han hadde vei. Og før de visste ordet tåret, så står de på andre siden av havet. Og da var det en annen lyd i pipo. Kan vi høre når de synger lovsonger til Gud? Han klarte det. Og så stod de frelst utenfor egypternes rekkevidde. Ingen kunne nå de av fienden. De var berget gjennom havet. Og da har jeg tenkt på et uttrykk som de sång. De sång jo en lovsong da, og Moses, og det står en plass at de skal synge Moses og lammets sång i himmelen. Dette er forbild altså når de berget gjennom vanskene. Og da sång de, og etterpå så går hun Miriam og kvinna og med sånn og slår på sånn tamburin, og så synger de lovsång de også. Men blant annet så synger de, ved de miskunn fører du det folket du løste ut. Du leier deg ved de kraft til din heilige bostad. Jeg må lese det en gang til. Ved de miskunn fører du det folket du løste ut. Du leier deg ved de kraft til din heilige bostad. Dette var sant for Israel, men det er sant for Guds folk i dag. Ved de miskunn fører du da folket du løste ut. Du leier de ved de kraft til din heilige bostad. Hvis du får et sånt ord, så gjelder deg. Skulle du ikke da være tilfreds og fornøyd? Jeg slipper til ansvar for reisen.
det ska Gud göra med sin miskunn och sin kraft, ska han föra mig till sin heliga bostad. Hem till sig, det ska han göra. Och då var de så glada. Men hur var det med dig? Det gick inte länge. Tro rakt stort sett inte längre än de förstod, och de hade grejer på ordningarna själv. Så manglade de mat, och då försvann tro. Så manglade de vatten, och då försvann tro. Gång efter gång. Ändå de hade Gud till reseförare. Men så är det lätt för när man läser om dig att man syns de var några rånga, ganska vanskliga folk. Men så har jag lust att säga, är det bättre med dig? Är du enklare att ha med att göra? Har du alltid trygg ro i Gud, vad så än möter dig? Så du kan resa glad och tillfreds, för det är en som tar ansvar för dig, så han tar ansvar för allt. Han ska föra mig till sin heliga bostad. Det är Gud som har ansvar för dig som är. Nej. Jag kan spörja, är du en glad och förnöjd kristen? Vill du säga det om dig själv? När du ser Israels folk så var det så många fall. Men det var något som följde de. Det var så ofta de knorra och var missförnöjda. Knorra och var missförnöjda. Och jag lurer på om du kan träffa någon av Guds barn idag också. Att vi har en sån hållning att det går inte som jag vill, så kan jag knurra. Nu har vi inte sån att vi samlar oss och gör uppror direkt, man har bättre veten som så. Men i mitt hjärta så kan jag vara tämligt långt nere. Knurra och vara missförnöjd. Det finns någon knurr i de kristna hemmen också. Det gör det. Och varför gör det då? Ja, det kan vara flera grunder. Men i grund är jag inte förnöjd med den måten som Gud styr på. Det var inte Israel. Så länge de hade saken och kontrollen själv, så var de förnöjda. Men att bara räkna med Gud när de inte förstod hur det skulle gå, det var vanskligt. Och så när vandringen var vansklig, och det var det nog, för de var kommit till Edom, och där fick de inte lov att resa gärna. Så det har varit en stor omväg ner i ett våldsamt varmt och trasigt strök. Det är visst sådant att ner emot den Akababukt antagligen då, den andra som kallas för Röda havet, där är det ännu idag kända sådana ormar med brännande mönster i sidorna. Så antagligen hade det varit de som kom då. Men där var det ett tungt område att beväga sig. Varmt, trasigt, icke vatten. Och så var de motlösa. Varför kunde inte Gud göra det lite lättare för oss? Han skulle hört på mig, så skulle det vara bättre. Och så tänkte Israel, de ville helst vara Gud själv. Och visst inte Gud gjorde sånt som de ville, och inte ville sånt som de ville, så knurrade de till han. Och där tror jag att vi kan ha lite av. Med bärske din vilje. Men många gånger så lurer jag på med mina min vilje. Och så när det inte går sån, så är jag missförnöjd. Ja, jag är inte säkert det är sån med dig. Men det kan hända du kan känna dig igen. Så du inte är en glad kristen. Och varför är du inte då? Visst det är Gud som reseförare i livet ditt. Och att ha ansvar för dig och för resa och för målet, skulle du inte då vara en glad kristen? Men det är inte säkert att de kristna som har det klaraste syn heller är glada kristna. Det har varit en vecka för dig i livet. Och så blir det knorr och missförnöjd stund. Och så ser den inte att i verkligheten är det synd mot Gud. Jag stolar inte på han. Jag är inte förnöjd med hans vilja och måte att leda livet mitt på. Och så kan det kännas så det är krokväja. Varför gör han det så vanskligt? När de en gång stod
Och vad kom in i landet, vet ni vad de sa då? I all deras trängsle var det ingen trängsle. Och där tror jag Guds folk ska köra tillbaka de som blir frälst och når hem till Gud. Hur vanskligt det var, så visste Jesus rå. Och i all deras trängsle var det ingen trängsle. Hans åsyns ängel frälste de. Men här glippar de för det alltså. De glippar i tro. Och därmed så var de missförnöjda och gjorde uppror mot Gud och hans vilje. Och de kom också fram. Och det är farligt. Det är farligt. Och göra uppror mot Guds vilje. Det är mycket idag. Offentligt. I flaggstånd på Hydron så hänger det ett sån regnbågeflagg. Och då tänkte jag i mitt inre att det är ogudliga, där levde folk för och men de flaggade inte för det. Det gjorde de inte. Och den är inte enig med Guds vilje längre. En ska få leva som en vill. Spör inte efter hur Gud har bestämt det, men en ska leva som en vill. Och så är det att heja det fram på forskjellig måte. Och så kallar de det då mangfold. Men när det gäller för exempel då med samliv så är det inte ett mangfold. Men Gud har skapat till man och kvinna. Men det är inte bara på det planen. Men du ser långt in i, nu har du redan följt med debatten. Jag ska inte ta dig in i den. Den kan bli lite tröttande hvis den hela tiden håller på mig. Men nu har det varit spörsmål om dessa oro som står i Bibeln om det som med underordning att göra. Nej, jag såg till mig i dagen där stod jag och skrev det att du hade prövt för dem, men det gick inte. Så då var det inte något mer att bry sig om, hörde det ute. I era sonda fungerar. Att det kan göra med det som Gud har sagt hur jag vill. Visst det var jag så var Gud kunde göra det. Men visst det han ser Gud så ger jag bäst i att böja mig för hans vilje. Böja mig för hans vilje. Och han ska nog veta och försvara sina apostlar och sitt profetiska ord. En anting är att det där ska förstås rätt. Det är så. Men så det är mycket upprör emot Guds vilje. Men så är det, jag känner det så lätt in i mitt eget liv. Jag har inte varit fritt att han har varit missförnöjd och knorrat den i karen och på livsresor. Jag har varit dagar jag har varit sur. Och så har jag tänkt att det var ju inte sån en kristen skulle vara. Nej, det var det inte. Men då har jag tänkt på detta ord här. Är inte det ett dyrbart ord? Hur Gud rädda dig så knurra? Och kommer under domen för att de inte var enig med Gud? Och så sände Gud straffo, där gör han, där följer. Är inte de har sannheterna i Bibeln då? Med synd följer straff. Det är sant. Och så kom dessa ormarna. Och det är ju ett bild på den dödsdomen så Gud lyser över den som syndar. Ja. Och då är det detta här förunderliga ordet som har gjort mig så gott alltså. Bibeln har något att säga hos dig som har syndat ska bli rädda. De behöver inte bli fördömt. Och här ger de det enaste rätta när de har syndat och förstorkats av Jönt och Ske och straff och kommer. De går till den mellomman som Gud hade gett i Moses och så säger, nu må du be för oss. Och så bad de, sånt som de tänkte, att Gud måste ta väck ormarna. Det gjorde inte Gud. Hur länge ormarna får att krypa lejren där vet jag inte. Men han svarade inte på den måten. Och där kom inte Gud att ta väck att inte Gud kom till straffa synden. Det tar han inte väck. Gud säger inte då att nej, nu är det grätt med synden. Nu tränger inte det straffast. Det kommer inte Gud att göra. Och det gör han inte i vårt i hell. Gud kom aldrig till godta synden. Så den som vill leva i sina synd och efter sina lyster, han kommer till möta straffo. Det är helt säkert. Men vad gjorde de då? De ropte i sin nöd, nu må du berga oss Gud, genom Moses.
Och så kommer denna märkliga händelsen. Och då är det ju så att det är många måter Gud gav i nåde på i Gamla testamentet. Och det som är fälles med de alla är att alla måtarna siktar fram till Jesus. Allt samma. Och hvis det tänker på de ormarna, vad är det så det näraste kommer att tänka på? Ja, då ska jag ge dig ett litet hint. Vad var det första evangeliet som blev förkynt? Vilka ord kom de första ord om räddningen till Adam och Eva? Adam och Eva hade syndat. De var dödsdömda. Den som syndar ska dö. Den dagen du äter ska du dö. Och så var Adam och Eva dödsdömda och måtte ut ur paradiset. Men så var det inte hopplöst likaväl, för Gud lovade något. Hur ska det då? Jo, det där huskar det gott, bibelläsare. Där står det att kvinnens ett ska knusa slangens huvud. Det är grundlöfte. Så Gud släpper det inte väck ifrån sig och ut ur paradiset för han har gett dig ett löfte. Detta ska inte vara det sista, Satan ska inte ha det avgörande ord i släkt. Det ska komma en som ska göra ände på Satans ingärningar. Det ligger bak. För det var ju ormen som hade fört det till fall. Och genom ormen var det djävulens verka. Och det menar Bibeln. För därför blir djävulen kallt för den gamla ormen i Uppenbaringen 12. Den gamla ormen. Det var djävulen som brukte slangen i paradiset. Och fick människosläkt i fall. Så lovar Gud att det ska komma en som ska knusa ormen. Och när ormen sitt hov är knust, du kan hugga halen till honom och han lever. Men när hov är knust, då är han maktlös. Det var det dyrbara de hade. Detta ska inte vara det sista. Men Satan ska ge ett ändeligt nederlag. Och så kunde de gripa det i tro och väntan. Och när då domen kommer genom slangarna, så minnar det nätt om det samma, att det på grund av synden så kom hon med Satans sitt herredöme. Men så hade Gud lovat något. Och då när denna ormen blir hängt på ett, så är det alltså slangen upphängt till spott och tap, så ligger i symbolet. En dag ska han lik nederlag. Det ska tagas upp med han. Så det är frälseslöfte om Jesus som det knyttar upp till. Och det blir så tydligt stillt fram för oss. Att det där som kunde rädda dig när du hade syndat. Det var löft om han som skulle komma. Som skulle ta upp med ormen. Och det är det som vi har så är så oändligt stort. De som syndar på denna jord och ställt sig så att de var stört bort ifrån Guds åsyn. Det finns räddning. Det finns räddning. Och så ska man tänka på dig i örken först. Och då kan du tänka dig gick för sig. Där låg de döende runt om. Och det hade i grunden inte hjälp för dig så hade fått ormhugga om man tog ormarna bort. Gift och hade allerede kommit i dig och de var snart färge. Men då är det Moses lagar den kopparormen och så blir han hängt upp på. Jag vet inte hur stor stång de kunde finna i örken, men det var säkert en stor stång. Och så kunde det sjåas till från lejren och så kom det ut ett budskap. Alla dessa har fått gift och idåke och ser på kopparormen. Ska bli i livet. Det kommer inte att bli skadde till ormarna. Inte till dö. Det är berging. Hur illefaren du är och vad gift du har fått i kroppen. Den som ser på kopparormen, han blev i livet, säger Gud. Och det är ju ett glädjande budskap till dig som har ställt sig sån att det är under domen. Det är en räddning för dig som Gud har ordnat med, så ger att du kan få vara trygg. Och genom detta så tegnar ju Gud frälsen, han som skulle
ta oppgjøret med Satan på Golgata, så står han avvepnet makten og myndighetene og stilte de åpenlyste skue da han triumferte over dem på korset. Og da er det Gud Jesus gjør på den måten at han betaler gjeldo for oss alle. Han gjør godt igjen alt vi har gjort gale med sin død. Alt vi skylder Gud og betaler han til endes. Sånn at det ikke er mer krav, hverken i himmelen eller på jorda eller i helvede for den saks skyld, så ikke Jesus har betalt og gjort opp. Og så ropes det til alle de som synder. Nå er det redning for dere. Det trenger ikke gå fortapt. Det trenger ikke møsse mot det. Det trenger ikke være fortvilet. Fordi at det Gud har ordnet en redning. Den som ser på kopperormen, vart i livet. Og så vet vi hva Jesus sier. Liksom Moses opphørte ormen i ødemarka, således skal menneskesånd løftes opp. Så hver den som tror på han skal ha evig liv. Da tegner Gud en forunderlig frelse. Og det er så godt for meg å tenke på. For jeg har stelt meg så mange ganger sånn at det skulle være under dommen, og er under dommen. Og så er det noe som har gjort meg veldig godt å lese. Det står hver gang noen var ormhagen. For dette plager meg ikke bare en gang, men det står hver gang noen var ormhagen og så på kopperormen. Vart han i livet. Det gjelder hver gang du har syndet. Det gjelder hver gang samvittigheten uroer deg. Det gjelder alt. Det er et ord til redning for de som synder. Som å gå fram for Gud og si, jeg har ikke vært sånn som skulle. Jeg har krenket deg i tanker, ord og gjerning og kjenner en vonde lyst i hjertet mitt. Ja, det har jeg måttet sagt til Gud en dag i dag. Krenker jeg i tanker, ord og gjerninger, og kjenner en vonde lyst i hjertet mitt. Hver gang, og de så på kopperormen, så vart de i livet. Så helt har Jesus godt gjort for oss. Så fullstendig har han gjort opp for oss. Så fullstendig er Satan avvepnet, at det er umulig at den går fortapt, så tar sin tilflukt til Jesus. Alldeles. Så det er ikke bare at skriften lærer oss hvordan vi skal leve, og hvordan vi skal rekne med Gud, men skriften lærer oss hva du skal gjøre når du har syndet. At det er redning, og det er redning hos Gud. Han ordner selv en frelse for sitt folk. Og så var de der uverdige. De visste da at jeg kunne også være død. Men Gud kom med en redning som var nok. Nå vet jeg ikke hvordan det var. Det skal være, jeg har stått her med at han Løvgren, J.F. Løvgren, han som har skrevet «Våre lamper slokner», det som er i hvert fall litt opp i år og kjenner nok til den boken, en vekkende bok. Det handler om en kristen menighet i endetiden. Og der skildrer han på forskjellige måter den vår lampe slokner. Men han har talt over den teksten, og da tok han en stor del av talen ut fra et bilde. Og der var bildet til kopperormen midt i bildet, og så var det Israelsleiren. Og så såg du liksom på bildet, særlig i framkanten der, fire forskjellige måter å ta det på. Eller i hvert fall tre da. Og den ene måten da var en som drev og lekte med ormene, tror jeg, med et strå. Og da tok han så bildet på de som leker seg i synd nå. Ser ut som de ikke har noe vondt da. De lever som de vil da. Ser ikke ut som de er plagde. Men så ante du, når du så litt nærere etter, så du han hadde fått hogget. Så du visste da at leken blir kortvarig, og med en liten stund så dette strået ut av hånden, og så han dør. Den som leker seg i synd nå, han kommer snart til å våkne i fortapelsen. Og så du en annen, han prøvde å jage dem vekk selv.
Så han slo et armen og prøvde å få han unna selv. Og det var jo ventende, det ville vel med og gjort gjerne, hvis det var om å gjøre. Men hvis du så på den hånden som held staven, så var den allerede fått armehogget. Så du skjønner at den der redningsaksjonen kom til å bli kort. En liten stund så klarte han ikke mer. Og så var han ferdig. Det er ikke redning for de som vil berge seg selv. Så litt bortanfor, der ser du en, han så ut som han hadde gitt opp. Han lå bare apatisk og ventet. Og det er jo noen, du møter mennesker som du føler de har gitt opp livet. Det nytter ikke. Og så lar de det susa. Og bare vente på, så å si, døden. At med den så står det en mann, og han peker ivrigt. Og teker tak i han liksom, og så peker. Og du skjønner at det var kopperormen han pekte på. Så han sier, du må ikke gi opp. Du trenger ikke gå fortapt. Du trenger ikke dø. For det er redning. Ja, men jeg er så forgift, jeg er så ødelagt. Ja, men det er sant likevel. Du trenger ikke dø. Så husker jeg han Løvgren, han sa, han håpte den så stor der var deg, sa han til de troende. At du var en så stor der og pekte for folk, så de kunne prøve å få øye på det som kunne redde dem. Og så ante du da, du klarte at et bilde kan ikke vise det, men sånn så handlet det ut, og så så han for seg at etter hvert så begynte ropet noe inn. Og så tentes det et håp i den stakkaren som lå der. Kanskje det er redning også for meg? Ja, det er redning også for deg. Og så kastet han sitt sløve blikk, og så var han berget. Og det er så viktig å rope til alle som synder. Hvem gjelder det som skjedde på Golgata? Det var for alle som hadde syndet. Jesus bar verdens synd. Det fanns ingenting som ikke var med. Det betyr ikke at alle blir frelst, men det betyr at frelsen er ferdig for alle. Kunne de bare få høre på det? Men nå var det oss det gjeldt som er her. Tenk at det er en sånn ordning for oss. At vi har en venn som har gjort opp for oss. Vi har stelt oss lek. At vi skulle være borte fra Gud og hans åsyn. Så har vi en venn som ble opphengt på Golgata og betalt gjeld for oss. Og så skal vi få lov i vår fattigdom og vende oss til han og bli berget. Ennå i dag er det sånn. Og hvor stort det er. Og hvor stort det har vært på reisen min. Og synes nesten det er vanskeligere å få tak i mens år og går. At det ennå skal være nok med Jesus. Klippe du som brast for meg. La meg gjemme meg i deg. Og hvor godt det er å ha en sånn tilfluktsrom. Ha en sånn plass å fly. En lynavleder der jeg er trygg i tid og evighet. Ved korsets fot hos Jesus sang vi nå. Der finner jeg den klippegrunnen som jeg kan bygge på. Da er jeg i ly. Alt som skulle treffe Øyvind har truffet Jesus. Han skylder ingenting der. Det er godt. Så derfor synes jeg det at det er jo velsignet å ha reiselederen, men om jeg så er en sånn krok at det er så vanskelig for Gud å rå med meg, så har jeg en tilflukt i nøden som gjør at det likevel blir berget. Tilbake til Gud og hans nåde. Og gjennom Jesus så er jeg også under Guds ledelse igjen med livet. Dette hadde jeg lyst til å minne dere om i dag. Hver gang noen var ormehoggen. Nå vet jeg ikke hvordan du har det, om det går lett for seg med deg, men
Har du bruk for det? Det står hver gang noen var magen og så på kopparommen, så vart han i livet. Hver gang noen har syndet og tar sin tilflukt til Jesus, han har evigt liv. Og så er det ikke bare at du skal fare ut og inn, men du skal få lov å få rekne med Jesus hele veien. Så det er et forunderlig ord til deg og de som har syndet. Nådefulle Gud, synd du sletter ut. Jesus tok all synd som sin, og derfor også min. Og så er det grunn til å være frimodig. Det er Gud selv som ordner det for oss. Det er Gud selv som har planlagt det for oss. Det er Gud selv som har fullført det for oss. Og det han som har forkynt det for oss til sine apostler, så har han nådd våre øyre. Det er redning hos Jesus. Amen. Kjære Jesus, jeg har lyst til å takke deg, for du var villig til å gå den tunge veien. Alt som var meg imot ble utslettet med blod. Så ber vi deg, kjære Jesus, at vi får være blant deg som tyr til den redning som du ifra evighet har tiltenkt til vår frelse, og blir hos deg. Amen.